Vi er nemlig kommet til Oscar kjente løtene, da vi skulle tjåse vinnere, nemlig hver er de beste leierne, årsens leiere i Førjon i 2018. Folk har kunnet skrive inn og innstille til årsens leiere, og en domsnevnd hever så innstille til samans 6 folk til hentan her heieren, og til tro til allmänna leiere og tro til årsens private leiere. Og til innstilla til årsens allmänna leiere, til er hese, Hedvig Johansdøtter, som er stjåre av Dona, Paul Isholm, stjåre av Minami av Kampstelle, og så er det Paul Jakob Thomsen, stjåre i Førja Symfoniorkestre. Og til nominerer til årsens leiere til privata er Åtne Jakobsen, stjåre i SMJ, Frimod Rasmussen fra Klaksukar Sleipestø, og så er det Gorun Rekvadøtter og Gorun Ludvig fra Gorun og Gorun. Og i domsnevntene er ikke hver som helst. Det er Eion Mørskere, som er stjåre av Tax, Johanna A. Berge, som er stjåre i Atlantic Airways, og så er det Susanna Olsen, som er nomslektere av Fråskaparsetsen. Så er det det. Skulle vi avduka hver det er som er årsens leiere, tja, tui allmänna og jo er. Og domsnevnden, hun har sagt om vi kommande, nok så ringt å lese etter åttan når man sier navnet et eller annet sted som vi kommande arbeider. Men i ødelen forhånd, så er navnet av vi kommande er en vellutter og nutøymans leiere. Og så nøyes det at nesten å si hvor det er. Han har vi nomsfrøylion Laslo Hegne tidliga. Er det noe som gitt det nå? Tidliga og flott minomskolan av Kampstelle fram av lei og sein moderne av samfunnet. Han er steg i 8, og vi heppnar i hånd fasiliterer en veletna samanlegging av HF Skeinon og handels- og studentaskolan av Kampstelle, her trivnavur og høgt fagligt stig valgtar mellom lærere og nærmengar. Minomskolen av Kampstelle er eisende kjenter av inkluderande og innovativon nomsfrøylion avtøkon til glede for starfsfolk, nærmengar og nær omkvarve annars. Årsens leiere tjatt i allmenna i 2018 er Paul Isholm. Og han er av vei opp her. Du først til her. Hold lykkes da. Til lukke. Ja. Jeg skal si oss da. Ja, det måste du gjerne. Ja. Først av ødlån, hjertelig takk for heiren. Dette er noe man kan være stoltere av, og eier å være stoltere av. Og jeg har et papir her. Og dette er samme papir som vi gjør til testen av i morgen. Og jeg er almindelig stolt av urslutene som var selv. For jeg brukte 90 sekunder færre til multitasking-testene enn til hina-testen. Men det skal sies at jeg klarer knapt nok å lese multitasking-testene. Hitt klarer jeg å lese. Jeg vil innstille til årsens leiere er en stor heier. Jeg vet ikke hvordan jeg oppskudder kommer inn, men tror er det tilnevnt, og bare til og seg selv er en heier, og å være tilnevnt til årsens leiere er eisen en heier, og jeg får takke eisen synergi for at de tilnevnt 2 leiere, en til allmänna og en til privata. Ikke bare at vi er så nemmere å bli årsens leiere, det gjør eisen til det dobbelt som jeg for, men eisne tog at jeg halte at allmenne leiere vid eia og almyndelige nekvar, donalier og arbeiderfotlar allmenne leiere for jon. Og til å være allmenne leiere er ikke helt det samme som å være private leiere, og man lukka som kastar ljós at det. Det var her nevnt, det halte jeg så vel, at allmenne leiere har en særlig arbeid overfor landene, overfor borgerne, tog at allmenne leiere
sett av leia stånar som føringar har valgt å sitte stån røtja några tjänster till borgarna. Det kan vara öll imskar. Av Kamstale røtja vi denna tjänste som eiter at utbyggva okkar ungdom. Og det er ikke småvis oppgave å få at utbyggva okkar ungdom og tarra blomande ungdomsåren. Vi utbyggva i middelen en trying og en fjøring av okkar ungdom for utjøkken i minnomskolen av Kamstale. Så jeg pleier å si av startsfølelsene at gjør vi et godt arbeid, så har vi denne bjersta framtid i sin land nå. Og det må være visjonen i okkar arbeid. Og i grunngjøring noen er nevnt noe om sammenlegging. Det har vært 3 år siden kjøtt at skolen av Kamstale ble lagt sammen. Og det har vært en stor brøyding for ødel som virker Kamstale. Det var noe nytt. Og hvordan skulle man takla det? Vi takla det såleis at det første året var mest av kaos. Og det måtte det nesten være. Tog at det er noe nytt, og alle skeptisk for brøydingen, det vi det. Men det at løyva at det frustrasjoner, og at løyva at folk kanskje åtryggende løte, og at løyva at her gamle stånene eisene slipper at være til, og uten nødja stånen en løte hvor skjer, det er alltid hjelp til åkken øyelig vel, og jeg halte en av fyrlesere halte der noen altså knappene som der trustig av restriksjonene var øyelig viktig. Og det at skapa rom for vreie, at skapa rom for frustrasjonen, men mian alt det 4 ganger som leier jeg være til taks, jeg være til stier, og tåra at høyra det som folk sier, og tekka det tilsyn, og ut fra ødlund tøy få eie av møveleggene som sammenleggingen jo eisne skulle skapa. Og det halte jeg hever etnast, og vi da finnes skapt en skola her som vi ikke snakker om tid og vid, men her som vi snakker om vid. Og en skola som nær en minnomskola i Øyjnum, som man okkar ungdommer kan mennast trygt og godt i. Det okkar visjon, og det tryggvar vi det på. Og en minnomskole jo et sted vi og almindelig enn løyve, vi ungdommer som spontaner, øyelig spontaner. Vi først heldt man at spontaniteten av neten slårer, men spontaniteten av en ungdomsskole, han sannelig ikke nekv at han fyrer. Det vet dit alle som har gynnst ungdomsskole. Og man fær tingene jeg vet nok så greit for ungdommen nesten. Okkar visjon så eisne en ånder i morgen hørt vi at det viktigaste til at oppføre oss som ordentlige mennesker. Og det kan man si tjattnan i oppgavene, det at menn okkar ungdom, gjeva dem noen førleggar, gjeva dem noen ampo, så at de mennast til å være ordentlig vaksen mennesker. Vi har eisne hørt om ambassadører, og man kan si at vi skulle eisne menna ambassadører, begge for gode ambassadører, begge for okkar skola, noen av dem for å komme atter som lærere. Vi skulle sannelig eisne menna ambassadører for okkar næromkvarve. Vi skulle gjøre dem noe godt gjørelse, at stand av, og trygge på at her som vi kommer fra, her kunne ting skapast, og vi skulle skapa gode ambassadører for førjer. Og Katrin, min omskola nærmere kunne og almindelig nekv, som vi slett ikke har skil for. Middel annet at det snur seg om neten. De vet nekk bedre enn vi kvært en vimersing og kvært et ommelding av neten hever å si, og hvordan de leser det. Nå skal Jans etter ikke si for nekv, så jeg ikke endte jo gjennom shitstormet. Men heldig njóta da, njóta hendan heiren, som viser i at jeg som leier almindelig stolt av,
og startsfalsene som har vært tålen, som har tidlig måter som brøyting noen, har kutset for at okra skole skal bære til, den sammenlagte skolen. De er eisen stolte av oss ned, til Heraklapp minst lukkan egg til tarra. Og så halte vi skulle bare njóta, hvordan var det han kallet det, Candy Storm. I morgen, njóta Candy Stormen enn løte. Vi skal bare enda ved en åretætje, en føreskån åretætje. Nå er det så at jeg, og i min lesterarer, brukte nekva tøy på åretøk, og granske åretøk. Et åretøk sier at det er ikke først år du skal svære til, og ikke først gilde du skal fære til. Og jeg halte kanskje til et lydsynder til som vi da har hørt om i det, at vi høyrer nekv, vi får rævlige nekvar impulser, og vi får nekv plink og ding, men det er ikke først av dem som vi skulle svære til, og det er heller ikke hver diskusjon vi skulle fære til. Kunsten er kanskje at lære at skilje midtelen når vi skulle svære og når vi skulle fære. Og i kveld færer vi så til at gilde nøkker av oss. Jeg har også valgt å fære til at gilde i kveld, som er afterpartiet. Og jeg skal ikke lunge den ikke mer, annet enn å takke for heiren, og takke for tilnævning, og eisen ikke hi noen tilnævning til dere, eisen tar trutje private leierne. Jeg skal ikke utsette spenningen til å ta med mer, men bare si takk for det. Ikke tenke av en, vi skulle ha hinner opp eisene. Vi skulle ha hinner som var nomineret eisene opp av paddelen, og til Hedvig Johansdøtter, Stjåre og Donna, og så det Paul Jakob Thomsen, han kommer her. Klokken. Klokken installert. Så vi kommet til Årsens privata leiere, og jeg nevnte navnene i Janne, som var innstilt-leie, Åtne Jakobsen, Stjåri av SMJ, Frimot Rasmussen, Stjåri av Klassuka Sleipestø, og så det Gorun Rekvadøtter og Gorun Ludvig fra Gorun og Gorun. And the winner is... Ja, hva sier man om han som har vunnet her? Det sier at det at dette her arbeidsplasset her har haft god utslitt, og at disse personer som Årsens private leiere har vært undangående med over, og donalige leiere av stedet som vi kommer til leiere 4. Og vi honom som leiere har dette her stedet til ikke se alt samt mer fram, og vekser vi tar med mange spennende oppgaver som tar med å være litt nær opp i henter. Jeg vet ikke om det er gitt nå. Og så stender her, hvis du nå nærlagna, virkesfursene og framskikta linte han 4 mynt til en han. Og kveikjere for startsfolksøyne som truvast faklige og sosialt. Stender og 8 for en velvirskende skipasmye, her alt fra småbaton til stor skip få nutøymans og diktergåa tjeneste. Årsens leiere, til privata, 2018, Frimot Rasmussen. Han kommer her. Hjertelig at lukke. Jeg vet ikke om du vil si noen år, Eisne? Jeg har sett meg noen jeg var på fram, som ikke misser fullstendig at jeg har aldri høyla. Først av alt vil si 1000 takk for det. Den høyer, jeg var utnevnt som Årsens løyere, og vi tar snart kjent. Røysene høyere var tilnevnt. Det var tilnevnt 4 røysene, så dette var
Winnosle, så jag jag skriver mig nog ting ner och det hade varit lojar så kallt gärna vara lojar fyra omkring. Och det är Sean Starfalchne som du har trätt där. Vi är om loj Trushal Fjärsföll arbetskvant ja KSS hon säger klaxvikar minskkursen säger men tror kallar det KSS för jag ska lagt där ja. Och samma vi mer så i 2011 så köpte vi KSS från någon Falcon som arbetade på KSS ta och de som tog i hand sammen med om det var kona med vemmar och hon arbetade sammen med vemmar kvanta och det är jag glad för det. Och så familjen hever ölen jag säga för oss jag vet har gått backland och så startfödsne och så snackade om det här att ha några att geva åter till samhället bär när samhället och samma som vi minneskolan kampstalle så utan vi ösne folk vi har i lötne 23 lärningar här som bär innanför smi och innanför gamslå innanför skrivstå så vi føler det som en plikt for oss at gjøre oss under atter, så at det om for å gjøre vi løyver noen, og så at forrige land kan vekse. KSS, vi er 16 folk, da jeg kom her i 2011, som jeg sier, så er det 4 folk i det, og så det har haft en også kraftig vokster, men vi i det siste året har vi ikke følt det at det er akkurat det meste at vi skulle gjøre, det er vekse. Vi røyner å bli bedre til det som vi gjør, og kanskje noen kunder er inne i som kanskje har mest der. Vi røyner å bli bedre enn bare å ha kvantitet. Så i år er det særlig til år for Klaksvågs Løypstø. Klaksvågs Løypstø ble sett av stående i 1928, fra 50 år siden. Så den parten som jeg har vidt til er øyelig løytel av alle søvnene til Klaksvågs Løypstø. Hun ble sett av stående av Davre Gjeron og Jotef Kjaldbro. Så tar vi visionärer män som vill det näga fram efter. Och allt som är öle glada för det är det att falskene som är här vi är flöjda av dem som arbetar som är köpt gärna från arbetar Statbeck och ankrar av mannen som har varit i 40 år. Ankrar är stod där här mitt i forskning och ankrar av mannen arbetar till och i det. Og det er nok stått litt at jeg kunne oppleve torra luttene eller torra vi halden i arbeidet i Vrjokken. Det er vi takksomme for. Jeg halte ikke jeg skal dreie det så rene langer ut. Jeg vil bare takke for det at jeg fikk den høyre når utnevnt som Årsens privatløyere. Takk for. Ikke røymen. Ikke røymen. Vi skulle ha det kun ødler oppe. Så vi skulle ha Odna Jakobsen oppe her. Han sitter her i vre. Og Gorun Rekva døtter og Gorun Ludvig er her eisen her. Det er ødler for en av dem også. Klokke innstillingene. Klokke. Ja, hjertelig til lukke. Så løyer hesten her dæveren mot det enda noen. Vi sier dæveren, ikke kvølte. Tog at det er flere av dere som har meldt dere til afterparty. Og det er så leies at med å lukta løte, til nå fører vi ut og vakle. Og her stender onker drikker og okkurs latt etende i halvdige. Og så for taxabilar oman til det tarv, her som afterpartiet byrjar så smått. Det er her fra klokkan 5 til klokkan 6, og så klokkan 6 så er afterparty i Skaiva Pakkhuset. Men de som så ikke atlas her i afterparty ikke har teknet seg til, vi sutjast i Øtlandføren etter neste år, og hinne her sutjast vi i taxabilen, eller her nere og det tarv klokkan 5. Farvel heim. Takk for i dag.